나는 헤이툴. 헤이툴. 너? 너? 야. 어? 헤이툴. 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 야, 그래, vi får en ny en. En ny en? En ny en, hva da? Det må være hun som kommer da. Hei. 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 Hva heter du da? Astrid. Det kan bli noe vanskelig å holde rede på. Du skjønner, ellers så heter vi Thor alle sammen. Vil du ha noe imot om vi kaller deg også for Thor? Det er egentlig helt i orden for meg her. Ja, så Thor, så du skal bli lærer ved skolen hvor du er nå. Jeg skal du ikke, for at det var ingen som egentlig var helt kvalifisert som søker her lærerjobben. Det heter nok ikke kvalifisert, det heter kvalifisert. Åja, oh, for alle de lærere som er kvalifisert har begynt i servicetærningen. Og så fikk jeg ikke noe annet fra så dårlig karakter av norsk. Ja vel, ja. I norsk, ja. Faktisk så strykte jeg i norsk. Det heter nok ikke strykte, det heter strøk. Men det var min tur altså, for at vi hadde en innmari dårlig lærer. Og så snakket jeg så mye med han sidemannen min, og det var derfor jeg fikk så dårlig karakter. Og så strykte jeg integrasjonsregning. Ja, det heter integralregning. Hva heter det da? Det heter integralregning. Men hva heter det da? Det heter integralregning. Ja, men hva heter det da? Eller så, Thor. Ellers ikke alt godt. Lite godt. Nuggen, lite godt pluss, men det var gym. Jeg var egentlig innmari god i gym. Hva har du studert da? Ja, det blir ikke særlig sånn. Ja, først må det innresiteres i prokotolen. Og så må det indramakuleres og betalt med disteravgift til studentskipsanlaget. Og så må det søke stupid fra statens loppekasse for innbygning. Så, men hva slags kompetanse har du da? Du da! Ikke treffe senere, i audium, i akvariet.